President. Velgerne talte tydelig i valget i fjor. De ville ha en ny regjering. De fikk en handlekraftig regjering, og trontalen viser at man har en målrettet regjering med hevet blikk. Velgere så i fjor at det fokus på konkurransekraft i norsk økonomi, som det sikre fundamentet for en bærekraftig velferd. Norge et godt land å bo i. Som nordmenn fødes vi på den grønne gren, men velgerne så at 8 år med rødgrønt var nok. Velgerne så at vi utviklet et kostnadsnivå som ikke var understøttet av produktivitet. Velgeren så at det en sterk skjevhet mellom de siste års utvikling i fastlandsvirksomhet og den oljemotoren vi ble stadig mer avhengig av. Trontalen var meget klargjørende. Produktivitetskommisjon og erkjennelse av at perioden der olje kan være eneste drivkraft for norsk velferd viktig. Påpekningen at det haster med et bredere fokus og et viktig signal til hele det norske samfunnet. President, en kan jo lett få inntrykk av at en del talere fra opposisjonen har glemt at velgeren ville ha en ny politikk. Den ville ha en politikk med skattelettelser til arbeid og eierskap. Velgeren ser ingen motsetning mellom å stimulere norsk eierskap og arbeidsinnsats og velferd. Snarere tvert imot. Vi må skape mer, ikke skatte mer, og vi må utvide mulighetene for alle for at velferden skal være bærekraftig. Velgeren ville ha politikk med fokus på samferdsel og infrastruktur. Høy bevegelighet i arbeidsstyrken og større arbeidsregioner vil gi bedre muligheter i hele landet. Den norske stat og vil i uoverskuelig fremtid være en stor eier i norsk næringsliv, men vi trenger mangfold. Vi trenger det private initiativ for å sikre den innovasjonskraft som nødvendig for et næringsliv med konkurransekraft. Derfor må diskrimineringen av det mangfoldige private, lokalt funderte norske eierskap som utvikler arbeidsplasser i hele Norge avvikles. Representanten Botten snakket om næringsnøytralitet. Hun bør også snakke om hvem Arbeiderpartiet skal diskriminere. I eierskap diskriminerte man norsk eierskap og stimulerte statlig og utenlandsk eierskap. Vi vil gi norsk privat eierskap en mulighet til å konkurrere på like vilkår. Det på høy tid med nye ideer og bedre løsninger. De vil ha en politikk med fokus på kunnskap og at alle skal kunne gripe mulighetene, og en forskningspolitikk som stimulerer næringslivet til å utvikle framtidens produkter og prosesser slik at Norge forblir et av verdens beste land å bo i. President, regjeringen har vist sterk handlekraft på alt dette. Det viste tilleggsproposisjonen i fjor. Vi bevilget ca. 0,5 milliarder kroner ekstra til forskning, 1,5 milliard ekstra til samferdsel og 1 milliard ekstra til skattelettelse til næringslivet i forhold til det Arbeiderpartiet og de rødgrønne la fram. Vi fylte opp næringsrettet forskningstiltak gjennom BIA og bedret skattefunn. Fokus på forenkling og mindre byråkrati sterkt. Et så enkelt grep som at kravet om originalbilag til reise- og utleggsregninger ble opphevet i sommer, sparer næringslivet for ca. 1,2 milliarder kroner. Lekkasjene fra statsbudsjett som kommer langt færre nå, men signalene så langt klare, president. Man fortsetter sporet med fokus på handlekraft og konkurransekraft, og på vekstfremmende skattelettelser, kunnskap og forskning og samferdsel. Det medisinen næringslivet trenger. Jeg tror regjeringen har rett i at vi har sett det beste av oljen som en ensidig drivkraft for norsk økonomi og velferd. Det haster med et bredere fokus. Men det noe oljealderen har vist oss, president, så det at nordmenn og norsk næringsliv klarer å gripe muligheten når den der. Vi har omstillingsevne og vilje. Det sentrale å føre en politikk som stimulerer til konkurransekraft og vekstkraft. Det gjør denne regjeringen. Den vil åpne mulighetene for alle. Trontalen peker i riktig retning. Det grunn til å se lyst på framtiden med en regjering som så klart også ser utfordringene vi står overfor.